Ja, det vi jobber med, det å prøve å skjønne mer av hvordan sola fungerer. Og det, sola jo veldig viktig for livet på jorda, og det vi ser på soleksplosjoner og hvordan den aktive sola fungerer. Da samler vi inn veldig mye observasjoner med satellitter, med teleskoper fra bakken, og det genererer enorme mengder med data. Og for å skjønne disse data, og sammenligne med modelleringer, så trenger vi da all denne datakraften.